Det har vært vitnesbyrd i hvert eneste møte under stevnet. Det skal det også bli i formiddag. De er villige til å stille seg frem og si noe godt om Jesus, som har gjort så stor forvandling i deres liv. Og i formiddag skal du få møte en kvinne og en mann. Vi skal først få høre Randi. Vær så god. Guds fred. Jeg heter Randi, jeg 47 år, og jeg må ta meg litt sammen for ikke å si. Jeg heter Randi og narkoman og alkoholiker. Jeg hørte på møte med Jørn Strand i går, og jeg har vært på institusjon og sittet i de her gruppene og gravd meg ned i fortid og syntes veldig synd på meg selv, og det var om å gjøre å ha det verst. I går så ble jeg døpt, og ja, og da er det på tide å begrave fortiden, og det kjennes veldig godt. Jeg vil takke. Jeg har vært en skapkristen da, i mange år, og det har vært ganske vanskelig, egentlig. Jeg kommer fra et ikke-kristent hjem, og det å stå her og bekjenne at jeg er kristen og frelst, det føles bare helt herlig. I tillegg så er jeg da nygift, og og jeg vil takke kjære Kåre for at han også har valgt samme vei som meg, og det føles utrolig stort at vi skulle komme på evangeliesenteret. Jeg har levd et liv også som mor, og opplevde mors verste mareritt da. I 2007 så mistet jeg omsorgen for 3 barn. Jeg mistet samtidig broren min i en overdose i heroin, og det jeg føler på en måte nå at jeg skal bevise og klare å komme tilbake til morsrollen. Broren min får jeg aldri tilbake, men jeg vet at en gang så vil vi møtes igjen, og mitt kall er på en måte å hjelpe andre til å ikke havne i det livet som jeg har levd. I tillegg så levde jeg og mannen min som uteliggere vi levde i en lavo i noen uker før vi kom på evangeliesenteret. Og det var mange kvelder hvor det var både kaldt, og jeg ba til Gud og håpet på at det skulle skje et mirakel, og det har nå skjedd. Så det her er stort. Takk. Ja, Gud hører bønn i en lavo. Et rop om hjelp. Det var veldig sterkt, Randi. Veldig sterkt. Vidar, nå er det din tur. Han skulle låne en bibel.